hun driver og deler ut der borte nå. Lunsj til hundene. Så jeg smilte jo som bare, så fikk jeg 2. Selfie? Nei, det var det jo ikke. Det her en Ulfi. Sidrish. Nå går Camilla. Kom igjen da, Camilla! Har du hørt den sangen Selfie? Men tenk å se han på Ja, nydelig! Bra! Oi! Hadde du virkelig tenkt å putte den inn i midten, eller?